er jeg på vei ut på tur. Jeg har med kanon, og jeg har med stumpen. Og det har snart gått 2 år siden jeg var i Nord-Sverige på min siste tur. De siste 2 årene har jeg brukt på å studere film. Jeg har flyttet helt nord i Østerdalen, og har ikke prioritert å være på tur. Inntil nå. Nå har ting roet seg. Nå begynner jeg å få tilbake motivasjonen, og den turen her gleder jeg meg veldig til. Det blåser en del, men jeg må prøve å få runde av odden. Det kommer til å gå helt fint. Så jeg på kartet at det var et litt mindre vann som ligger ved siden av her, som man kan padle inn til gjennom en liten å. Det fikk jeg lyst til. Utforske det, se hva det er. Det ser nå ut som det skal gå. Gjør ikke det, Stom? Hva tror du? Ja, det går. Så stille det er. Helt stille. Thank you.
stille inne der jeg lå I natt. Men nå kommer jeg ut på Korsøen igjen. Her det vind rett imot. Det blåser ut på der, så det skikkelig hvite bølger. Det ganske bra vind nå, faktisk. Fy fader. Det nesten så det ikke går fremover, vet du. Det helt... Ai, ai, ai. Det her var mye. Men så lenge jeg holder kanonen rett og møter bølgene rett på, så det ikke noe problem ennå. Men jeg skal rundt Odden her, så da får vi det fra siden. Og da det mulig at det faktisk ikke går lenger. Vi får se når vi kommer dit. Her det helt stillestående, altså. Ja. Tror jeg... Tror vi går inn her, Stump. Ja. Oi, oi, oi. Her det for mye sjø. Ser kanskje ikke så ille ut på kamera, men... Vind rett imot. Den vinden... Den... Jeg tror jeg går I land her, og så går litt bortover, og så ser hvordan det ser ut. Stå. Stå. Ok. Ja, det her var kjedelig. Jeg hadde tenkt at vi skulle komme oss et stykke nedover sjøen I dag. Men det her går ikke. Jeg fant en plass I... Litt inni her. Hvor det relativt... vindstille her hvor jeg sitter da. Så vi får bare se hvordan været blir. Etter hvert så får jeg vurdere om vi skal ha camp her, eller om vi skal padle videre. Men akkurat her var det veldig koselig og fint her, altså. Det skal ikke så mye til for å glede meg, egentlig. Nå har det faktisk løya en del. Det fortsatt litt vind ute på her. Og litt bølger, men betraktelig mindre enn I stad, så jeg har bestemt at vi gjør et forsøk til på å komme litt lenger sør. Ja, det her går bra. Det jeg ganske sikker på. Det var bra. Da fikk vi en grei lunsj. En lunsjpause og
kan faktisk komme litt lenger sør også. Jeg var ikke helt klar for leir. Det må jeg si. Nå har vi lagt til i en vik litt lenger sør. Vi kom oss et stykke før det begynte å blåse opp igjen. Så her tenkte jeg å slå opp teltet og tarpen. Det er meldt regn i natt. Så da skal jeg ha begge deler oppe. Mye liv i den stanga. Men det gjør egentlig ingenting, fordi at vi begynner å nærme oss nordenden og startpunkt. Og kan egentlig se tilbake på en kjemperolig og fin kanotur her på Korssjøen. Jeg vil definitivt tilbake. Planen var jo å komme enda lenger sør enn det vi klarte. Men man får ikke gjort noe med været. Så neste gang så håper jeg å få bli bedre kjent med Sørenden og kanskje Lille Korssjøen også, ned mot Tufsingdalen. Så takk for denne gang. Takk for at du følger med og ser det jeg lager. Det setter jeg kjempepris på. Jeg har stor glede av å lage disse filmene, så hyggelig at det er noen som ser. Så på gjensyn.